Det var jo mange herrens år siden, før krigen en gang. Og for å vite som han var, så labba han seg bort der og skulle se hva det var for noe. Og han vod seg bort over marsja, over gare, og lydene der var så stygge av og til. Han løp på å snu, men han var noe tøff fra å for videre. Bort til et hus der, og gikk inn døra, gikk etter lyd inn i gangen. Glutte på stovedøra, så han i en mørke stove der. Og der så han en syn som han aldri har sett før. Han lå en kjæring på rygg der, og skrev med føt, og rein, og ropte, og svette, og kastet på haudet der, og framføre, der stod ei anna kjæring og lyste meg lykt. Helt på med heite vatten og kluta og styr. Og det var en fødsel som helt på skje der, det forstod han ikke han selv så. Noen ganger der kom det med storti, han lært, så det var jo rett. Han ble jo redd av hele greia, han. Han ville stikke opp. Han gjorde mora oppdaget nå, og kommanderte nå inn i stovet der med bryske stemme. Han torde ikke annet lyde, vet du. Kom inn her og hadde lykta du, sa det nå. Det var jo tøffe type jordmøren i den tiden. Det var hårknut i nattje, og skjeggvekst på håko. Og ut i han torde ikke annet lyde. Han gikk inn i stovet og helt lykta og lyste der. Han var større og større i øynene når han så hva som helt på skjer. Og når han til slutt ble vittne til at det kom en helt nye fyr ut av dette styret der, og det er jo ingen så store. Og jordmora, hun to unger, den nyfødde der, og klopsa henne på rau, og fikk noe til å skrike, da. Og guttunger, så han var jo vondt med at hver gang han gjort det obyde, så fikk han noe ris på rau, og det var noe vanlig, det. Og da var det kom fra guttunger at jeg bare pisk når du, hva i hund han skulle der inn i?